Nå tar vi det med ro. Ja, kan du gjette? Det er Salvatore. Salvatore består i dag av 4 nordmenn og 2 britter. De har 10-årsjubileum som band i år, og Days of Rage er deres 6. plate. Salvatore fikk også Spellemannprisen i 2002 for albumet Tempo. Første gang elektronika var egen kategori på Spellemann. Ja. Jo, du skal få den, bare vent litt. Han er så tung. Gratulerer. Tusen takk. Tusen takk. Det mest overraskende er at vi er nominert i elektronika. Men vi er ganske elektroniske, så det får vi være greit. Vi vil gjerne takke alle som har støttet oss gjennom 10 år hittil. Tusen takk.